Kamil, du har noe på øyet. Jeg har noe på øyet. God morgen. God morgen. Ja, da sitter vi her i vår fantastiske... strømløse villa i Los Angeles. Yes. Det har vært litt elektriske problemer, sier det i hvert fall. I to dager nå, så vi har levd her uten strøm. Yes. Så vi har vært stor fan av... og stor forbruker av... og, hva heter det? Stearinlys? Ja. Så... og ullpledd og dunjakke. Yes. Til frysepinner som meg. Så vi har det, sverre. Men vi har varmt vann da. Ja, det har vi. Det synes jeg er snodig når vi ikke har strøm, men... ja. Så vi har ligget der og prøvd å varme oss. Men det har jo gått greit, men det er jo en ny opplevelse. Yes. Men i kveld skal vi endelig få tilbake strømmen. Kanskje. Vi håper det, ass. Ja. Tror vi tør ikke å håpe. Nei. Jeg vurderte å sjekke inn på hotell. Vi holdt på å fryse her. Ja. Får ikke lade noen ting. Telefoner, dataer. Så det er litt som å være tilbake i steinalderen. Ja, så grunnen til at vi filmer det her nå er fordi at vi ikke får lastet opp klippet som er lagd. Så da blir det denne lille kjede-seansen nå som vi forklarer at vi har ikke noe strøm. Så det blir vanskelig å laste det over til å lage en episode. Men... i morgen så kommer det noe kul i hvert fall. Ja, da er vi back on track hvis alt er som lovet. Yes. Så... for det bare var tålmodig. Ok? Så... nå stikker vi på trening, og så skal du på internettkafé. Prøve å laste opp yes. noe. Gjør det på den måten. Ja, så... så kommer det en kul episode i morgen. Ja. Ha det! Hasta la vega!